det jeg synes også var interessant at hvis vi skal se på dette med naturen, så som deler han forfatteren, han der Wildchild, deler naturen opp I tre elementer. Du har villmark på en måte, skogen, og så har du mer sånne tilpasset grøntområder som parker og lekeplasser, skolegårder til en viss grad, og så har du teknologisk natur. Så han mener at barn må utvikle en type hybridhjerne, sånn at de ikke bare forholder seg til den teknologiske virkeligheten, men også klarer å koble den inn I naturen. For han mener at det å gjøre barn interessert I naturen, det gjør at de blir mer interessert I naturvitenskap, en del studier som sier. Det også sånn at barn som I utebarnehager, altså mye ute, de gjør det bedre I både språkfag og matematikk senere enn de som mye inne og bruker mer skjerm. Så der det også en sånn stor forskjell. Men vi kan jo ikke leve uten teknologien. Vi en slags teknologisk art, sånn at vi er jo fanget av disse... Vi på en måte I et fengsel som vi har I lomma hele tiden, så vi jo fanget av denne teknologien. Så vi nødt til å prøve å integrere natur og teknologi. Og da hans forslag å se på David Attenborough for eksempel, se naturprogrammer. Det finnes også apper hvor du kan på en måte utforske naturen. Du kan ta bilder av naturen, du kan filme naturen. Så alle sånne teknologiske ting som vi kan koble til natur og også skape naturopplevelser, det mener han en god måte å bruke teknologien på, integrere disse elementene, sånn at vi ikke mister naturen. Og min nyvinning her da, den må jeg ikke begynne å snakke så mye om, for jeg sånn frelst, for jeg har kjøpt VR-briller som heter Oculus Quest 2, og der inne så det en app som heter Wonder, og det betyr at jeg kan teleportere meg rundt på hele jorda, og jeg ligger cirka 3 meter over bakken, og jeg kan se rundt meg, det som å være på det stedet, så jeg har besøkt liksom, i går var jeg I Sør-Amerika, jeg var I Sør-Afrika, jeg var på Seychellene, jeg var I Bermuda, jeg jeg mye I Kazakhstan, og så fjellene, og et sted jeg ble sittende I 10 minutter, det var fjellene utenfor Sarajevo, og bare se på naturen. Det finnes også en del ting I Russland, det ikke så åpent, Wonder har ikke så mange ting fra Russland, men det en sånn drone som kjørt over der, så du kan sitte sånn type 100 meter over bakken og bare se hele fjelllandskapet I det indre Russland på en måte. Og den følelsen det gir meg, altså jeg var I Tjernobyl, det et merkelig sted, der har jo folk bare forlatt husa sine, ikke sant? Så skogen har spist opp husa, så skogen kommer inn og bare spiser opp de husa, så jeg måtte stå lenge på veien der og kikke og se, det et hus der, ja, så gikk jeg litt nærmere, det et hus som bare både infiltrert av natur, det spist opp av naturen, og det å ha den typen opplevelser, det gir meg litt det samme som å være I naturen, det ikke det samme, men det noe som nærmer seg. Og det som prosjektet med barna mine nå, det at jeg putter jo denne hjelmen på de også, og det at vi har skaffet oss et sånn 360-kamera som kan ta de bildene. Så når vi på tur I skogen, og vi kommer ut I Jegersberg og ser at oi, der skinner sola gjennom trærne på en sånn helt magisk måte, så kan vi ta et bilde av det, så kan vi laste det opp via Google Earth, og så kommer det inn I denne appen, for denne appen den basert på Google Earth eller Street View. Det vanvittig god grafikk, altså jeg kan sitte der og se noen kaste tyggis på bakken I Argentina. Og så ser jeg på disse folk, en som lusker på verden. Så dette virkelig det stedet hvor jeg føler at natur, denne spesielt, du kan gå ut I naturen også, og koble det til teknologi. Så nå skal vi lage bilder som vi skal laste opp der, så skal vi få våre egne steder I denne appen som vi har I disse brillene. Så det mitt tips til å koble natur og teknologi.